Her var det veldig mange mennesker. Da du ba meg på bursdagsselskap, så trodde jeg ikke at du hadde så mange venner, Kristoffer. Det var rett og slett skummelt. Ja, som dere kanskje vet, så er jeg Jan Chavez. Og dette her er altså mannen min, Kristoffer. Og i dag så hadde vi tenkt å fortelle dere litt om en ny idé vi har fått, nemlig The Holy Fashion Bible. Og det blir jo den hellige fashion-bibelen, bare sånn på norsk. Det er så gøy. Men grunnen til at vi hadde lyst til å skrive den, det var fordi at vi ble så inspirert av denne boken, den originale bibelen, konfirmantbibelen, eller The Confirmation Bible. Stemmer ikke det, Kristoffer, at den er veldig inspirerende? Ja. Så den er avgjort veldig bra. Altså, jeg leste første Mosebok, og nå er jeg helt teksta. Det er jo spennende. Og så tenkte jeg at hvis vi skal lage liksom den tredje Bibelen, så liksom Bible number 3, fordi det har det gamle testamentet og det nye testamentet, og nå skal vi lage det moderne testamentet. Men først så må vi jo liksom huske på de to første som står i denne, og da vil vi gjerne ha Camilla, Press og Pete. Er det til stede? Hei, jeg er Jan Thomas. Veldig hyggelig. Ja. Hei. Og dette er altså Kristoffer. Ja. Og så vi har noen spørsmål. Jeg har jo lest litt i Det nye testamentet også. Og så her, ja. Og så står det at Jesus, altså det var en kjekk mann, det må jeg bare si. Utrolig flott. Og han gikk jo rundt i, altså de hadde jo ikke så mye klesmak på den tiden. De eide jo ikke det. Det var bare gardiner og lakener og sånn. Men det jeg liksom lurer på, det er disse som går så slemme mot han hele tiden. Disse farisene. Fariseerne. Ja, for disse farisene, de var veldig badass mot Jesus. De var liksom bare, du tar bare feil, og Gud er dum og så videre. De var ikke noe snille mot Jesus. Og så lurer jeg liksom på hvorfor er farisene sånn? Men jeg synes faris er veldig godt. Det gjør du også, ikke sant, Kristoffer? Ja. Det er at du drikker mye faris. Ja, det holder figuren. Ja. Lurt med litt vanlig vann innimellom også? Jo, men herregud, det smaker jo ikke. Vi kan godt ta en bønn hvis du vil det, men ikke snakke sånn til Gud. Nei, ok. Det beklager jeg. Det går fint. Ja. Men fariseerne, det var fordi de var så innmari gode til å holde loven. Ja, den egentlig gamle loven. Og så skjønte ikke at Jesus hadde tenkt å si at dere trenger ikke å gjøre alt det som står der på den måten lenger. Du får ikke loven bare for å ha loven. Du får loven med en mening. Så hvis dere på en måte skal ta med dere noe, så tenker jeg at det er kanskje noe av det viktigste. Ok, jeg skjønner. Så det å følge loven, det er på en måte viktigere. Ja. Det er viktig, Kristoffer. Sånn som når du stjal sokkene mine forleden. Det var ikke lov. Da bør du be om tilgivelse. Hva? Da bør du be om tilgivelse. Ja, det skal du gjøre, Kristoffer. Og så hadde vi et spørsmål til, fordi at på den originale Bibelen så er det et kors foran, ikke sant? Dere har sett den? Ja. Men på denne så er det en form for krans, tornekrans. Så bare lurer jeg på hvorfor det er det på denne og ikke på ordentlig. Det er fordi at vi tror at konfirmantene trenger et litt annet språk enn det de andre som leser Bibelen blir. Så liksom skjera og sånn? Ja, skjera eller nice og... Hva sa du? Det er et nice svar. Ja. Takk. Hva sa jeg om snakken jeg ikke ber om det, Kristoffer? Ok,
Så det symboliserer et eller annet også. Det liksom, hvis jeg ikke husker feil, så var det noe Jesus hadde på hodet. Ja. Ja. Det også derfor du har rødfargen på den konfirmantbilen. Der, ja. Fordi at det liksom purpur-rød kappen hans. Skjønner. For Kristoffer, han trodde at dette var et flagg. Sånn som jeg. Flagget symbolerer. Det norske flagget har jo et kors. Så Ja. det klart at jeg skjønner jo kanskje at han tenkte liksom sammenhengen mellom Bibelen og flagget. Og... Ja, det klart. Det tenker jo alle. Det helt greit, Kristoffer. Alle feiler. Det går fint. Så det var veldig... Ja, det var vel det meste jeg lurte på. Har du noen spørsmål, Kristoffer? Jaha, har du virkelig det? Ja. Men da tror jeg ikke det så veldig mye mer forsøkt. Jeg kan jo bare for øvrig nevne at grunnen til at jeg ikke har de pene skjortene mine og sånn i dag, det ganske enkelt fordi at Jon Almås, han ser så stygg ut, så jeg bare ga han litt ekstra. Da synes jeg bare det faktisk taket til Kristoffer. Så sier vi tusen takk for hjelpen din. Lykke til. Tusen takk. Jeg lærte veldig mye. Det er hyggelig. Det var utrolig herlig. Du var en veldig herlig person. Veldig fine klær du har på deg. Utrolig bra. Nesten så jeg stylet deg selv i dag. Tusen takk for oss.